Nei, altså historisk sett så har dette islamfientlige og islamkritiske miljøet ikke hatt noe særlig stor oppslutning i Norge. Man hadde en demonstrasjon arrangert av Norwegian Defence League i 2011 på Kontraskjæret. Da var det 10-11 personer. Året etter så hadde man en demonstrasjon ved fengselet i Oslo, hvor det var også kanskje 15-20 personer. I Stavanger har SIAN, altså Stopp islamiseringen av Norge, hatt en demonstrasjon sammen med Norwegian Defence League. Heller ikke der har det vært mange personer. Så foreløpig så ser jeg kanskje, jeg vet ikke, skal du være med på demoen? Ja, skal kanskje det. Det er i hvert fall veldig få mennesker foreløpig. Ja, altså dette var jo et fenomen som startet i Tyskland, som du sier, i høst. Vi ser en person her nå som lager lyder, og som da tydeligvis tilhører dette islamkritiske miljøet. Unnskyld, kan jeg spørre deg hva du gjør her? Vis min avsky mot en muslimjævler som deg. Jævla innvendig drit som deg. Ja, dette er da noe av det kanskje vi vil se nå om 20 minutter. Kanskje flere av denne type mennesker. Vi vet som sagt, og la meg repetere det, at det også er da personer fra det nynazistiske miljøet som er i området her.